Hola amigos. Ja, det er søndag, og jeg fikk lyst å rydde på iPaden min. Jeg har mange klipp her som ikke har blitt med i noen videoblogger i løpet av de siste dagene. Så da tenkte jeg også bare å bruke opp de. Så dette blir litt sånn i hutt og pine. Se det på eget ansvar, det er alt jeg kan si. Ja, plansje og mat, det er noe vi kan like. Så sitter vi i patioen og lager litt mat om gangen, og det er ikke noe stress med det. Drikker det til, så tar vi en kjøttbede. Det er lørdags ettermiddag, og dette er tilbudet fra Via Extremadora.com. De har altså et stillbilde fra en spillefilm. Veldig givende. Må si det, veldig givende. Konkurrenten her, Televisjon Extremadora, de sender stort sett ganske mye bra programmer, men musikkvideoer, det synes jeg ikke er noe særlig å fylle sendetiden med nå. Men det er jo tross alt bedre enn det disse sender via Extremadora.com. Ja, her driver parkvesen og vannet, det er de ganske flinke til. For det regner jo ikke, det er flott vær. Men værmeldingen til ETV tok feil i dag når det ble antydet at de slørskyene skulle forsvinne. De er der fremdeles. Ja, det er ikke det at det regner så mye mer i dag. Her må du vanne hele veien. Parkvesenet gjør en god jobb. Men sommervær, ja ja. Så dårlig er det vel kanskje ikke da. Det kunne vært bedre. Alltid ønsker oss mindre skyer. Vamonos! Con tu música y tu química, también tu anatomía, la cerveza y el tequila y tu boca con la mía, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía, con toda tu fantasía, con tu filosofía, mi cabeza está vacía, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ay, besar tu boca. Yo quiero estar contigo, vivir contigo, bailar contigo, tener contigo una noche loca. Ay, tremenda loca. Ven, ven. Oh, oh, oh. La noche en la que te suplico que no salga el sol. Y no dejes ir a no poder tocarte y abrazarte del dolor. ¡Otra vez! Bailando, bailando, bailando. Ese fuego por dentro me va enloqueciendo, me va saturando. Bailando, bailando, bailando. Bailando. Ese fuego por dentro.
adentro me va enloqueciendo, me va saturando. Algo se mueve. Con tu piecito, tu pinta, te meto la comida, la te meto y en la y tu boca con la mía. Ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más, ya no puedo más. Con esta melodía. Y ya no puedo más, ya no puedo más. Yo quiero estar con, vivir con, bailar con, tener con una noche loca. Ay, tremenda boca. Yo quiero estar con, vivir con, bailar con, yo y anima a bailar con una noche loca. Ay, tremenda boca. Otra vez. Para todos ustedes, muchísimas gracias. Hasta siempre. Vi er med i dag. Ekstra med Dora kom, tok seg en pause i denne filmen i går ettermiddag. Det er pause enda. Det var en lange pause det. Televisjonen Ekstra med Dora sender musikkvideoer. Jeg lurer på hva for de gjør det. Mens RTV sender ifra Kulturuken. Det ganske bra lokal-TV, det vil jeg påstå. Te lo digo, tuviste una oportunidad, y la dejaste escapar. Déjame, no vuelvas a mi lado otra vez. Estuve equivocado, pero ahora todo eso pasó. Det er en spansk potetomelett. Det blir middagen vår i dag. Det er enormt godt. Det er altså mye poteter i denne her. Enormt typisk spansk tortilla de patatas. Ganske godt, anbefales. I hvert fall hvis du får det på restaurant. Men det er enormt mange gode, ferdige produkter også. Og da vil jeg spesielt anbefale husmerket til Mercadona, Asendado. Kjøp den med løk. Den er best. Ja, det er ikke noe tid til noe værmelding. Værmeldingen er for lang. Vi får snakkes i morgen, kanskje. Jeg vet ikke helt. Vi får se. Ha det godt. Ikke glem, det er ganske spennende. I dag er det Formel 1 fra Montreal. Hvis sikkerhetsbilen kommer ut på, så kommer det til å være tre Mercedes-riteten.